Jane. Gracias. Listo. Gracias, camarada. Felicidades, ¿eh? Lindísimo. Muchas gracias. Mucho éxito. Muchas gracias. Gracias. Aquí donde la camarita. El kor? Ja, du må filme. Du må ta bilde bak av det som skjer. Du må veldig, det kjempegodt. Du lønner meg så skjønt. For kjennes jeg kaller foto. Det skulle vært filmet, vet du. Du må filme. Du skulle vært filmet, ja. Ja, men da kan du filme. Men... Si. Vamos a firmar en esta o sí. Sí. Adolfo. ¿Te la da?